Så det var helt som ventet, så blev det rigtig, rigtig svært hernede på udebanen mod Bayer Leverkusen. Hvilken indsats så du fra FC København? Ja? Kampen er jo både sammenlagt, og dagens kamp er over etter 6 minutter, i og med at vi, det sker det som sker. Og da blir det en kamp med hvor vi må jobbe hårdt for å beholde moral, organiseringen, sånn at det ikke blir riktig, riktig stygt. Og at vi tar og suger oss til den internasjonale erfaringen vi kan få, og at vi jobber hårdt sammen, og at vi er sterke mentalt. Og det skal drengene ha i all de skuffelsene som kom, og de kom hurtig, og de kom raskt, og da du har forberedt deg så lenge, og de faller i grus etter 2 minutter, så klart at da blir det en riktig, riktig lang kamp. Men drengene ga alt, og vi... Mellom feltene så er det mange som faktisk gjør en ok innsats. Noen ser ut til å få tilbake litt overskudd, og så jeg er ikke så, jeg er ikke så bange for det som kommer nå. Det tror jeg kan bli mye bedre. Men det er klart, vi er hårdt ramt da, etter 6 minutter, og det står 0-2. Det er ikke showt, og det er 84 minutter igjen. Det er ikke showt. Det blir så ikke Champions League i denne her sesongen, men et Europa League-gruppespill venter. Hva skal I bruke det som hold? Komme så langt som mulig. Få de spillerne her, de unge spillerne og de eldre spillerne sammen til å forhåpentligvis kjempe om en annen, bli blant de to beste i gruppa. Nå har vi ikke sett den trekningen, men det må være målet. Vi hadde 2 mål før sesongen, det var å komme i et europeisk gruppespill og vinne Superliga. Det ene har vi nådd, og så må vi gjøre en god innsats der. Og det andre, så der kjemper vi selvfølgelig litt etter nå. Takk for det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.